Rotsalat, de fire årstider. En av de jeg har hatt lengst bekjentskap med. Det er en salattype som får nok så faste, fine hoder, litt sånn krøllet blader, og du kan plukke litt fra yttersida underveis. Men de gir altså til slutt en utrolig flott rødlig-grønn bladfarve. Og når du skjærer den over, når du kommer inn, så er den sånn flødegrønn inni. Og så lukter den ordentlig. Og denne her er en av de gode gamle, flere hundre år gammel sort som på en måte som har med seg litt av den gamle sikorien, eller den melkesaften i det. For den har bitterstoffer. Og bitterstoffer er noe av det som gjør en salat smakfull. I tillegg til å være søtlig og fin og god å spise i dag også, så er altså den har, de alle salatene jeg har valgt, har litt bitterstoffer i seg, for de blir ikke spist av snegler så mye som alle de andre gjør. Og så er de så sykt gode og crunchy og crispy, men de fire år siden har jeg valgt fordi at den er veldig treg til å gå i stokk, altså komme i blomst. Han kan stå en god stund før du høster den, men høster den mens han er et flott lite hode, og bruker den som akkurat det han er, en delikatesse.